Før videoen starter må du abonnere på kanalen Eddekris og skru på bjella. Og husk å bansmell til den like-knappen. Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video på min kanal. Nå er det til skolen. Tenkte å kjøre en ny vlogg. For det er jo veldig gøy å vlogge, ikke sant? Filme random ting som skjer i hverdagen. Så ja, du er herved velkommen i min vlogg. Og nå er jeg i skogen, så jeg skal sykle hjem til skolen, så det blir gøy. Og ja, det er vår, så du ser her sånne der blå sånne blomster. Så det er bra det er vår. Og ja, det er selvfølgelig veldig varmt, så jeg sykler da hjem i t-skjorte første gang i år. Til skolen i dag måtte jeg ha på meg genser, fordi ja, sånn er våren. Det er kaldt om morgenen og varmt på ettermiddagen, så ja. Kan ikke sykle til skolen i t-skjorte, liksom. Det blir for dumt. Så nå skal jeg egentlig hjem. Vi har til torsdag, så i morgen onsdag er forberedelsesdag. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Neida, det går bra. Så, nå kommer det en fyr. Hallo! NANI! Erik han med hunden sin, så det er vår. Blå himmel, sol, det her er virkelig bra, altså. Jeg vet ikke med dere, men jeg i hvert fall elsker sol og varme. Så nå skal jeg ikke snakke for mye, ja, så vi ses. A few moments later. Skal jeg lage en molly-triks? En molly? Eller en volley, eller hva? Det er så bra. Look at the top of his head! Jeg bare filmer beina sånn, så ser man heldigvis ikke. Jeg klarer ikke, nå blir prestasjonsangst. Ja. Bra. Hey, det var greit. Eventually. Wait! お前はもう死んでいる。 Ja, faktisk, jeg vet ikke om jeg så det, men ja, Emil Johansen har kommet en donasjon tidligere på stream i dag med, ja, 300 kroner. Hoho! Det er en fire donation, så ja, shouta til Emil Johansen. Han har den sykeste fotballskuddet, som kan gå rett i krysset, så det burde du passe deg for hvis du ser han en gang, så egentlig det jeg vil si. Tusen takk for donasjon, så linken er nede i beskrivelsen hvis du vil donere, men du må ikke, men ja, alle som gjør det får shouta. Og det er på PayPal, så ja, ikke alle som kan det, men ja. Tomorrow. Ok, folkens. Nå bruker jeg kanskje headsetet som mic, men det funker. Ja, i går så var jeg egentlig bare på fotballtrening, men ja, nå er det onsdag igjen. I dag har vi forberedelsesdag til mattetentamen. Men i morgen så er det jo mye bedre. Det er jo mattetentamen. Mye bedre. Natt. Ja, nå er det skole. Mission failed. We'll go next time. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ok, så nå, ja, nå er jeg ferdig med onsdag skoledagen, ferdig med forberedelsesdagen. I dag skal jeg ikke gjøre noe spesielt, kan jeg ta meg en joggetur, men jeg tror ikke jeg skal ha noe spesielt. Jo, jeg skal se Manchester United mot Manchester City, så det blir spennende kamp. Så er det da mattetentamen i morgen, så men ja, da skal jeg bare sykle hjem nå, så ganske digg vær. Jeg vet ikke om du ser det, men det er i hvert fall sol, så jeg smiler. The next morning. Ja, nå er det fredagsmorgen. I dag skal vi dra etter halv skoledagen, fordi vi skal ikke være på skolen, vi skal spille sjakk. Så det blir gøy. 6 hours later. Skannet, hvor er det skannet? Ja. Det er ikke kamera, du.
A few moments later. Ok, live room tour med Eddie Chris. Ok, så her er gangen. Vi har kommet inn på hotellet. Her kan vi da åpne døra, og her er da hotellrommet. Aron streamer, VHT, ikke sant? Ja, det er ikke så veldig ryddig her akkurat nå, men det går helt fint. Så her er da lader og sånn, det bryr seg sikkert ingen seg om. Og her sover jeg og Steffen. Shit. Hei, vi kan rømme da, vi kan gå opp igjen taket. Så vil jeg gjerne vise dere utsikten. Det er utsikten her. It's another level, jo. Se her da, Drammen. Du ser det bedre her da. Her er gutta, her er bussen og greier. Og her er folk på gata, og ja, egentlig ganske grei utsikt. Rett ned her, så er det ikke så veldig mye, men ja. Så ja. Nå er det kveld, vi har egentlig bare spilt ett parti. Her er liksom chill loungen i andre etasje. Her ser du ned i lobbyen. Her er det folk, vet du. Så, nå har vi egentlig bare litt sånn chill her på hotellet. Så det er bra. Så nå fikk vi akkurat 2200 subscribers, så tenkte jeg å ta en spesial med å ta Ding Dong Stick. Det er sånn å filme. No. Run. お前はもう死んでいる。 Så folkens, det var ring på spring, så jeg håper dere likte det. Later. Så nå er jeg hjemme. Ja, jeg har ikke filmet noe i dag fra toget eller noe som helst, fordi jeg bare gadd ikke rett og slett. Så nå er det søndag ettermiddag. Chelsea ligger akkurat 1-1 mot Man U, så ja, i hvert fall ett poeng nærmere enn topp 4. Så satser på at de kommer på 4. eller 3. plass. Ja, da snakkes vi sikkert i morgen eller en annen gang. Tomorrow. Oh my God!